Bygda har ikke eget musikkorps, derfor går Knut Storbukås foran i tog i år som i fjor. Det er blitt 20 år til sammen nå. Og hver tirsdag mellom brøyting og grusgjøring spiller han sammen med Toraderorkestret i Drangedal. Men det virkelig store publikummet har han ute i distriktene. Hva er det når du setter deg ned for å lage en tekst og melodi, hva er det du tenker på da? Tenker på å synge om livet, ja. Kjærlighet og håp. Det har du god greie på. Ja, det er livet, det vet du. Og kanskje er tekstene noe av årsaken til suksessen. Kulturmedarbeider Magne Lindholm i NRK P1 har lenge vært opptatt av populariteten til Sputnik. Han er jo realist, altså han forteller om problemer i folks hverdagsliv. Men det er koblet til en annen ting, og det er en utopi, en drøm. Og den drømmen er den lykkelige kjernefamilien. Alle kan gjøre feil, livet fyr på kronglet feil. Ja, jeg tilgir deg, min venn. Han appellerer nok til bredere grupper enn mange vi innrømmer. Det er akkurat som ukebladene, som alle har lest, men ingen har kjøpt. Han appellerer nok stort sett til de brede lag, altså lønnstakere, det man kan kalle arbeiderklassen. Nei, just. Den var fin. Det var rene flyet. Sputnik har blitt god butikk, han har investert, og denne uka innvidet han sin nye lastebil. Sputnik, får du tid til å kjøre grus for Drangedal kommune, du som er så opptatt med å gi kassetter og turnere rundt omkring i landet? Ja, jeg spiller bare om helgen, ikke? Så jeg kan kjøre hele veka, jeg. Men du, mange lurer på, hva er årsaken til denne voldsomme suksessen din? Ja, det er mange som lurer på det. Ja, men har du en forklaring selv da? Nei, jeg har ikke det. Hvem er det som liker musikken din? Nei, det er fra 0 år til 100 år, det. Men nå er det en del musikkanmeldere som synes at du og den musikken din er det verste som finnes. Hva sier du om dem da? Nei, de må ha lov til å si det, men for de har sikkert ikke greit på det. Men du har greit på musikk? Nei. Jeg bare synger, jeg. Men denne siste kassetten din, altså, alle kan gjøre feil. Hvor har du fått tak i teksten til den? Nei, det var en dame oppe utenfor Bergen, jo, som tok kassetten med den. ...130.000 kassetter er forhåndsspesielt, og dermed er Knut Storbukås i ferd med å sette en norsk salgsrekord med tilsammen 1 million kassetter. Til glede for tilhengerne, men sikkert til stor ergrelse for musikkjournalistene. Dette med musikken hans er veldig sammensatt, fordi at det er en kombinasjon av de mest populære og mest utskjelte musikkformene i Norge i dag. Det er bedehusmusikken, det er skillingsvisene, som på en måte er Norges kulturelle grunnfjell. Det er dårlig country, og det er svensk topp. Dette er jo ting som norske musikkjournalister hater som pesten. Jobben deres er nærmest å bekjempe det. Og en av disse kritikerne er Tom Sjekleseter, musikkanmelder i VG og i musikktidsskriftet Beat. Vi ba han høre på Sputnik 7. Ja, hva sier du til dette her da? Strengt tatt så skulle man vel avstå fra å kommentere det, men når jeg først er her så er det ikke noen grunn til å legge skjul på at jeg synes det er skit, rett og slett. Jo, men det betyr det at din oppgave først og fremst er å bekjempe den slags musikk? Nei. Det er vel ikke helt riktig, jeg må jo si at jeg har ikke lyst til å ta fra de menneskene som måtte like det her gleden ved det, men samtidig så synes jeg at det er kritikernes oppgave å i hvert fall påpeke at det finnes bedre alternativer innenfor samme sjanger. Men hvorfor er det så dårlig da? Det er relativt lite oppfinnsomt, det er den samme låten gjennom hele, det innrømmer jo selv Sputnik. Ja, det er klart den måten disse forståelser på når kritikerne behandler Sputnik, jeg tror det bare skaper sympati hos folk. Fordi at når de sitter og gir Sputnik 0 på en gang på gang, så blir folk egentlig forbanna, og så går de ut og kjøper en Sputnik-kassett. Alle kan gjøre feil, livet blir på kranglet feil, ja, jeg finner deg, min venn, for min... Men kunne ikke du egentlig bare kutte ut all kjøringen med lastebil og reise på turné og leve av det og spille kassetter? Ja, det kunne jeg nok ha greid, men det ble trasig å sikre arbeid. Men jeg har ikke tid til å snakke med deg, for jeg må...